så Maximus største stykke i mange år har vært at han veldig godt å forsvare dårligste faksjon. Blant annet han gjorde det en gang til. Så du overtakelsen fra Keirkampen der? Ja, ja, han frøste jo veldig, men som sagt, det var jo ikke hørt, så da holdt jeg til. Ditt 14. VM, du må også. Ja. Satt langt inne, men jeg fikk jo da en ganske god pairing, jeg synes det, så jeg fikk hvit. Altså, klart, hadde jeg ikke boket mot RTMF, så hadde det ikke blitt så spennende. Men jeg fikk en god pairing, og så bare siste runde, så ble det en skarp åpning, og det var egentlig greit, for da var det ikke mulig å spille med omrykket på. Da måtte jeg bare angripe, og så gikk det litt. Hva betyr det for deg? Det betyr masse, ja. Altså, siste gang så kom jeg tom litt hjem, og hadde ikke lyst til at det skulle skje igjen, så nå... Nå er det bare å synke med lynsjakken etter det. Utrolig fornøyd, og... Det var veldig bra at jeg greide å ta med seg litt. Få med seg lynsjakken, så det var gøy. Artig for Gregers. Jo, takk. Absolutt. Life is full of exciting events, but it is our first impressions that we remember best. Your first diploma. Your first job in a big company.
unforgettable emotions from the first date, the first expensive things you bought when you got your first paycheck, and your first investments with Freedom Broker. Freedom Broker. Look at your favorite brands from a new perspective.